Hei, og velkommen til Økonomiamatørene, en podcast om økonomi og alt omliggende det. Mye fjas, forhåpentligvis noen tips. Mitt navn Alf Gunnar Andersen, jeg gründer og dagleder av Horde, som sponsorer denne podcasten. Og jeg som alltid med min gode makker. Hei, Jan Tore Kristoffersen her. Hyggelig. Ja. Han blir vi aldri kvitt. Nei, det heldigvis. Har kontrakt. Og så har vi med oss en, faktisk ikke en amatør i dag, vil vi påstå i hvert fall, men en ekspert i Andreas Rolland. Ja, hallo, hallo. Jeg vil si kanskje noe midt imellom ekspert og amatør. Ja. Interessert i hvert fall. Interessert i hva? I eiendom. I eiendom, for det det vi skal snakke om sånn. Det det vi skal snakke om i dag. Vi skal snakke om eiendom, både som et personlig eiendel objekt, altså, og som et investeringsobjekt da. Vi jo litt sånn sær i Norge med at i Norge så det ekstremt høy grad av folk som eier egen bolig. Det rundt sånn 80% av husholdningene. Ja, det ikke i vår familie. Men går du til for eksempel Tyskland, så tror jeg det rundt 40%, så det en ganske annerledes kultur der. Så da bør jo dette være ekstremt relevant for denne podcasten, for boligen jo ofte den største eiendomsverdien man har, og verdi det jo sånn lik økonomi, ja. Og ergo økonomiamatørene, så skal vi lære litt mer om tips og triks om eiendom i dag. Ja, vi får se. Ja. Men vi kan jo spille over til Andreas, kan jo du gi en kort intro om hvem du og din bakgrunn da? Ja, jeg heter Andreas Rolland, jeg fra Sandviken i Bergen, har en ganske høy interesse for eiendom, så jeg kom inn på eiendomsmarkedet for noen år siden, og så har det vært ut og kjør fra det. Jeg liker å ta risker, og frem til nå så har det gitt greit utbytte. Ja, for det du gjør, du kjøper jo objekter, altså eiendommer, og pusser de opp, og så selger du de igjen. Ja, jeg har en eiendom nå som skal leies ut når den er ferdig å pusse opp, og så har jeg en leilighet som nå er solgt. Vi solgte den 2 dager før vi fikk nøkkelet, faktisk. Pusset vi den opp sammen med kjøper, altså kjøper bestemt hvordan den skulle se ut, innenfor vårt budsjett selvfølgelig, og så pusser vi den opp, selger den med fortjeneste, og går videre til neste prosjekt. Og det er god butikk? Det er veldig god butikk. Spennende. Og det som slås, det at du jo relativt ung i forhold til to gamle menn som sitter her. Ja, vi jo 34 og 35. Jeg 35, og han, Karen her, han hvor gammel du? Jeg 23. 23 han. Jeg husker når jeg var 23, da hadde ikke jeg noen objekter som jeg eide. Det er vel mindre den ødelagte Xboxen min. Det var vel jeg eide. Det er jo ekstremt imponerende, og du er jo lidenskapelig opptatt av entreprenørskap også. Ja. Det er jo jeg også, men jeg var jo mye senere ut enn deg. Så hva som gjorde at du liksom ble så selvsikker i så ung alder? For du er egentlig ikke utdannet som innenfor petroleumsteknologi egentlig. Ja, jeg har studert brønnteknikk, fullførte studiet der, droppet å gå ut i lære, for det interesserte meg egentlig ikke. Jeg gikk der kun for pengene, og da var ikke det verdt det. Og det merkte jeg heldigvis tidlig nok til å kunne hoppe av før det var for sent. Men det boliggreiene, pengene må jo drive det litt av. Ja da, det er jo en grei hobby da, å ha. Det er jo ikke det verste du kan være interessert i. Hva er det med bolig som gjør at du er så passionate? Det kan være noe med at det er så sikkert at hvis du plasserer pengene dine der, så har du en passiv inntekt i tillegg til en aktiv. Så at du kan sitte pengene dine der, og så vokser de av seg selv, og så kan du gjerne selge boligen senere, og faktisk ha tjent penger, i stedet for å ha det i banken og ha lav rente, for eksempel. Og så er det å utvikle eiendom. Det er jo det jeg liker. Jeg liker å se en forandring. Jeg liker at leiligheten skal være så stygg som mulig når jeg kjøper den. Mm. Og den skal se så fin som mulig når jeg selger den. Mm. Og da går vi inn. Og det er mange flippere som kun tar overflater og gjør litt sånn hurtigløsninger som ikke, det er ikke greit in the long run, men de får solgt den fortere. Og det er jeg litt imot. Så jeg har lyst til å vise noe at du kan tjene gode penger på å gjøre en grundig opppussing. Mm. Så nå på dette objektet vi straks er ferdig med, der har vi gått helt ned til grunnet. Vi har revet alle vegger, alt elektriske nytt, alle rørene nytt, sluken nytt, varmekabler vi har. Vi båret oss ned i nesten 25 cm betong for å bytte den ut med varmekabler. Så nå de som bor der nå, de kommer aldri til å ha noen problemer med den leiligheten. Ja, det må jo spise og ha fortjenesten din, ikke det da? Det gjør det, men det er en
det er en risk, eller det er noe jeg er villig til å gjøre for å levere et bra nok produkt. Det skal være kvalitetsstempel, ja, når det kommer fra Rolland & Co. Stemmer. Ja. Er det hva firma heter, Rolland & Co? Akkurat nå så heter det, vi har noe som heter Luddig Eiendom, som vi holder på å stifte nå, og der, ja, legger Luddig, vi ut. Luddig, som er et bergens uttrykk, Luddig, som betyr smart. Da lurt, eller? Ja. Ja, det er det jeg har brukt på flere av selskapene mine. Jeg har Luddig Web, og så har jeg da Luddig Eiendom, og Luddig Invest, som er holdingsselskap. Driftig kar. Absolutt. Det må vi si, og det liker vi. Jeg er jo veldig enig med deg med mye du sier. Jeg synes det er veldig bra det at du vil levere kvalitet. Og så er det klart at min bakgrunn, jeg har jo 10 år i finans og studert det, og det er jo ikke nødvendigvis sånn at en bolig alltid stiger i verdi. Så vi utfordrer litt på det også, da. For det kan jo være at selv om boligmarkedet har gått veldig bra nå, så er det ikke sikkert at de neste 10 årene blir like. Selvfølgelig ikke. Mest sannsynlig, forhåpentligvis, krysser alle fingre på at det går den veien. Men det kan jo også selvfølgelig gå nedover. Og når jeg kjøper objekter, så kjøper ikke jeg de til makspris. Da har jeg et budsjett som jeg har suttet nøye opp, og regner med worst case scenario og best case scenario. Så uansett hvordan markedet går, så lenge renten ikke går opp igjen på 20% og markedet krasjer, så skal jeg tjene penger. Jeg skal bevare de pengene jeg har tjent. Ja, for du kjøper objekter, så du i hvert fall i verste fall kan leie ut da, og vente til at markedet tar seg litt tilbake igjen. Ja, så i verste fall så kunne jeg flytte inn selv. Sant? Kjøper du andres leiligheter, så kan ikke du leie de ut. Og nå privat så kjøper jeg flest andres leiligheter for å bestille opp. Der er det som oftest litt bedre dealer å få tak i. Nei, men det er spennende, for det er klart at nå har jo boligprisene, særlig i Norge, eller egentlig sikkert i verden, men særlig i Norge, steget enormt de siste 30-40 årene. Men du har jo også hatt rente som har gått fra nesten 20% ned til nå til null, sant? Og så hadde du jo her, når jeg nevnte seg ned til null, så hadde du en foreldregenerasjon som kom inn på markedet, og liksom boostet markedet litt videre. Men det begynner jo nå liksom å gå litt tomt, da. Sant? For det er klart at blir renten lavere, så har du råd til å kjøpe for mer. Så det blir spennende å følge med på den utviklingen der. Men det der å skape verdi, det tror jeg absolutt at man kan gjøre. Men hadde du mye penger fra før, siden du er 23, og så kjøpte du masse altså, jeg har leiligheter? Jeg har alltid vært en business, man kunne si, på ungdomsskolen. Så skiftet jeg iPhone-skjermer, folk, lærerne kom til meg og fikk skiftet. Så sparte jeg alltid opp litt og litt, og gikk videre. Jeg hadde en periode på ungdomsskolen der lærerne kom til meg for å kjøpe tyggis. Jeg var tyggismann. Tyggismann, det er jo... ja, altså jeg kjøpte, det var sånn en Narvesen-app-tilbud. Så kjøpte du en pakke for 5 kroner, solgte du den for 10, for den kostet egentlig 5 på butikken. Så tjente jeg jo 1000 lapper der, sånn. Så kjøpte jeg noe på eBay, så solgte det igjen. Så jeg har liksom bygget meg opp. Ja, det er jo helt... Kremmer. Ja. Det er så, stikk motsatt av det jeg var. Du var der som kjøpte tyggispakken. Ja, ja. Fra sånne, sa han. Ja, så det var jo gull. Så da har jeg stekket opp, men så gikk jeg på, ikke på en smell, men altså... På ungdomsskole? Nei, litt etter. Tyggis-smell. Store tyggiskrisen. Ja, har ikke hørt om det. Nei, det gikk meg hus forbi. Men ja. Nei, jeg har vel brukt 250.000 eller sånt på første selskapet jeg startet, når jeg var 18. Og jeg har fortsatt selskapet, det går helt greit. Men det jeg har lært der har vært mye mer enn de pengene. Så når jeg skulle først kjøpe min første leilighet, så hadde jeg ikke så mye kapital igjen, for jeg hadde brukt det opp på selskapet. Så da fikk jeg lånt mesteparten av egenkapitalen til å kjøpe min første leilighet. Kjøpte jeg en leilighet egentlig bare for å komme meg ut. Det var ikke en god investering. Det var en dårlig deal, men jeg fikk den for en god pris. Så hva mener du med det? Dårlig deal med en god pris? Dritt leilighet. Oh, ok. Helvete, jeg var glad. Jeg ble kvitt den igjen. Ja. 2 år etterpå. Men jeg kjøpte den, fikk den til 500.000 under prisantydning. Det er jo en bra deal. Ja. Jo da, sant? Det var derfor jeg kjøpte den. Ja. Og så pustet jeg den opp for å lære. Det var en svær stue. Delte den opp i 2, lagde et soverom, leide ut til kompiser. Ja, ja, det da. Fikk en økning på... Hyblifisering. Ja, ja. Fikk en økning der og brukte det som egenkapital på neste. Og så begynte jeg sånn, egentlig. Ja, det er utrolig spennende. Jeg liker jo driftige mennesker.
Og jeg klarer ikke å fatte det at du liksom 23 år, og så har du startet flere selskaper. Jeg var ganske... Jeg merker jeg ble provosert. voldelig provosert, faktisk. Dette det er jo helt sinnssykt, altså. 23 år, og så flinkes. Og det er jo det er veldig imponerende. Ja. Jeg kjøpte jo min første leilighet for, hva var det, 2 år siden. Ja. Hadde jo ingen egenkapital. Og da var du over halvveis til 60. Ja, da hadde jeg. Det var egenkapital er jo... Fortsatt, denne Xboxen så gikk det i banken med. Altså er det en ny Xbox, den er brukt, men det er ganske mange spill. Så greit, du får lån. Og så kjøpte jeg en liten leilighet. Og så fikk jeg solgt den med ganske god gevinst. For der sparklet jeg noen vegger og satt inn en brukt oppvaskmaskin, og da økte jo den 400 000 i verdi. Ingenting med markedet gikk litt også, kanskje? Markedet, jo da, men markedet har ikke steget 48% på ett år. Nei, ok. Det... Så jeg var litt heldig der. Du er en liten kremmer du har, da. Absolutt, jeg har litt flaks der. Ja. Men det er jo fordi at jeg kjøpte jo ikke den for å flippe den. Jeg kjøpte jo den for å faktisk ikke bo på gaten. Så, ja. Men sekundær, hvis jeg skal kjøpe, hvis jeg har lyst til å flippe en bolig, hva må jeg gjøre da? Har du bolig du? Så du eier? Ja. Ok, du har krav på 15% egenkapital på første bolig, på primærbolig. Ja. Men det har jeg så vidt. Ja, ok. Ja. Skal du kjøpe sekundær, i hvert fall i Oslo, det er ikke like strengt på det i Bergen, så må du ha 40% egenkapital. 40%? Så jeg må ha 40% av den boligen, du skal kjøpe 40% av kjøpesummen. Ah, ok, det er ikke... Det skal du kjøpe for 2 millioner, så må du ha 800 000. Mm. Bare liggende rundt. Mm. Ok. Da må du ha mange Xbox-spill da. Ja, det er ikke, jeg har ikke så mange. Ok, ja, men ok, så da må jeg spare opp det først da. Ja, eller du kan øke verdien på leiligheten din hvis du har mulighet til det. Nei, det ser jeg ikke. Hvordan jeg skal klare? Nei, altså, hvis du har... Hvordan ser leiligheten ut nå? Er det et rekkehus på Bønes? Er det god stand? Nei, helt greit. Har du fått en ny takst på dette du kjøpte? Ja, nei, den ser godt ned. Du tror det? Nei, jeg vet ikke. Nei, det du kan da er jo å høre med banken. De gir gjerne gratis takst for deg, eller verdivurdering nå. Se om du har noe kapital der, og hvis du har noe kapital, altså hvis du har en lavere belåningsgrad enn 85%, så kan du bruke det som egenkapital. Ja, sånn at du trekker ut det av boligen, ja. Ja. Så blir det en del, så kan du ta sikkerhet i din bolig, i stedet for å ha cash. Eller så kan du refinansiere din egen bolig, få ut pengene, og så bruke de sin egen kapital på neste. Det var det jeg gjorde på første. Ja, riktig. Men du må jo ha hatt en god del egen kapital. Ja, altså jeg lånte jo av familie for å kjøpe den aller første. Mm. Og så økte den med 400 000 når jeg satt opp det ekstra soverommet. Ja. Og så refinansierte jeg, fikk ut penger der, satte inn i en ny bolig. Ja, du satte direkte inn i en ny bolig. Og så, men hvor bodde du i mellomtiden da? Jeg leide ut 2 soverommene, og så bodde jeg i det ene. Ja, sånn, ja. Men når du kjøpte bolig nummer 2, som du begynte å flippe og gjøre sånne ting med, bodde du et sted? Hadde du penger til det, på en måte, den mellomgreiene? Bolig nummer 2, den kjøpte jeg sammen med min samboer, for der skulle vi bo sammen. Og for å få råd til å pusse den opp, så flyttet jeg inn med svigers i et halvt år. Ja, det er jo påkjøring. Jesus. Ja, de er topp svigers, så det går helt fint. Ja. Så bodde jeg der i et halvt år, og så ble jeg ut hele leiligheten min i den tiden der. Ja, ok. Og så brukte vi hver eneste lønning, alle leieinntektene, brukte vi på å pusse opp den andre leiligheten. Mm. Og den har nå steget med 1 million i verdi. Mm. Altså på grunn av arbeidet? På grunn av oppussingen, ja. Så vi var jo kjempeheldige. Det var ingen som så når vi kjøpte den. Det var en helt ok leilighet. Det var ingen, i titel så stod ikke det oppussing. Og da er det ingen som ligger merke til den. Mm. For megler, hvis det er oppussingsobjekt, så skriver de oppussing eller rehabilitering. Da er det veldig mange som er på bare med en gang. Boom, sant? De har lagret søket på Finn, og så er det 50 stykker på visning med en gang. Bare for å se om det er noe å tjene penger på. Mm. Ja, for det er mange som driver, holdt på å si, sport i dette her. Mm. For det er sikkert noe som mange kan relatere til, for alle bor i et hus. Man tenker, ja, men da kan jeg sikkert pusse opp et hus også. For jeg har jobbet litt med det her, og vi merket jo det at konkurransen på sånne objekter var utrolig høy. Så vi fant ut at dette her har ikke vi kompetanse på, når vi gikk rundt der og, men dette så greit ut, og så var de andre med 3 snekkere, liksom en rørlegger seg rundt der og monterte ned, sant? Ja, så det er jo det som trikset, det vanskeligste med hele bransjen med boligflipping, det er å finne dealet. Finner du en deal, og har et bra budsjett, får en god pris,
så tjener du penger. Om du går i null, så har du lært noe. Så det... Ja, men det er jo... Men vil du ikke si at du bør ha en kompetanse? Altså, du bør vite, ok, taket er TG3 her, da er det, ei, det må jo byttes her. Altså, de smæler du kan gå på det, når det oppstår rett og slett problemer. Kanskje vi tar det, hva er det viktigste du må se etter når du skal vurdere å kjøpe liksom et sånt objekt? Hva du ikke har lyst til å se? Det du ikke har lyst til å se er fukt og sopp. Ja. Det er det aller verste. Har du fukt på badet, og du har kjøkkenet på andre siden, så, og du har sopp i veggen, så er, da må alt ned. Mm. Da er ikke noe håp. Sant? Så da, det var det vi trodde var på den siste leiligheten. Så vi tenkte, ja, vi hadde et budsjett. Greit, vi gikk kanskje 100 000 i pluss etter skatt til sammen. Endte opp med at vi rev ned, så det var bare overflate. Så det var ikke noe sopp i veggen. Og enda opp med 120 000 etter skatt hver, i stedet for. Sant? Mm. Så du må ha en sånn worst case og en best case. Og så lenge vi tjener penger på worst casen. Ja, det er jo. Men hvor mye timer ligger du ned i dette da? For hvis du tjener, jo, du sier jo 100, mm. Altså det høres jo veldig mye ut, og i hvert fall, jeg vet ikke, hva tids? 2 måneder går det på en sånn leilighet. Nå har vi brukt litt mer på når gulvet er utsatt. Mm. Det er sånne ting. Kjøkken og gulv, det må bare bestille så fort som hodet mulig. Mm. Du må gå inn, så river du det skal rives. Du skal bytte ut kjøkkenet, tar du mål, går på IKEA, topp kvalitet, topp pris. Bestiller det inn, for det tar en måned før det kommer. Mm. Gulvet nå er utsatt med 1,5 måneder. Skulle være på plass for nesten en måned siden, og vi får det nå på, nei, for litt over en måned siden, får det på torsdag. Så nå er hele overtagelsen av leiligheten flyttet, for vi får ikke montert kjøkken, vi får ikke montert noe før, ja, for gulvet er på plass. Men gulv, da er det sånn Coop-bygg, ja, for Opsen. Ja, for de har jo syndsyke sånne her, for de kjøper jo så store kvantum, sant, at du får jo store pallerabatter, så det er jo bare å sitte og vente der til de har fargen du vil ha. Laminat. Pergolaminat, den vi har nå er Siberian Oak, dritfin. Ja. Hjemme har jeg Romantic Oak. Åh, den er jeg i kjelleren etter. Ja, den er kjempefin. Jeg kan legge gulv i to, bare ringe meg. Ja. Jævla romantiske kjelleren, jeg skal lave det. Ikke det om til. Altså det er laminat fra Opsen. Hva er liksom, ok, det var det, ok, så sopp og råte, du sier kanskje litt så skjønt, men det er liksom, se opp på det. Ja. Er det nesen du bruker da, eller er det? Nei, da må du egentlig, da må du ha noe kompetanse. Du sleiker på det, og så ser du hvis du smaker sterkt. Ja. Du går inn, ser du noe overflate, så leser du gjennom den rapporten. Men den rapporten er jo ikke alltid, føler den kan lyge litt, jeg. Da kan du ta de på det. Sånn at du kjøper en som kjøper forsikring. Mm. Du kjøper forsikring, og hvis det er noe som de skulle oppdaget på den, i den rapporten, og det ikke er det, så kan du få tilbake. Ja, men ofte så er det sånn, ok, det her var det en TG2, og på grunn av husets eller leilighetens alder, og da er det en slags helgradering på at hvis det skjer noe kødder i ettertid, så mener jeg, ja, men vi refererer til at det er jo gammelt, så det kan skje. Ja, det så det er gjerne ikke du får noe igjen på det da. Nei. Da er det jo mye styr med jurister. Ja, det er gjerne ikke verdt det. Da går du gjerne i null på det prosjektet, og så går du videre på neste. Så tid er penger. Ja. Det er noe av det viktigste. Hvis du flipper et par i året, så er det tid penger. Da har du heller litt mindre fortjeneste på en, for å heller komme deg i gang på neste. Mm, enn å sitte der og vente på jurister. Har du vært oppe i noe sånt? Ikke på grunn av feil på en eiendom. Nei, okay. Det har jeg ikke. Ok, så det var det negative. Men hva er det positive? Hva er det, liksom det beste du har lyst til å se på et objekt, og du tenker bare, åh, den her, den blir bra. Nyoppusset bad. Du slipper å ta badet, altså. Hvis du slipper å ta badet, så er du ferdig etter en måned. Ja. Slipper du å ta badet, så... Altså, badet koster... Må du ta det, uansett hvilken stand det er i, så koster det mellom 100 og 300 000. Gjør det det, altså? Er det så... Du må ha fagfolk på det, sant? Ja, med braner og drit og lort og... Ja, og det er jo mye arbeid. Jeg har sett et sånt... hvordan pusser opp bad med mikrosement. Har du noen erfaring med det? Nei. Men jeg vet ikke om jeg sier det. Ja, og det ser jo... Har du sett de mikrosementbadene? De ser jo helt killer ut. Og du kan ta et sånt mikrosementkurs... Vi burde gjøre det. Det koster sånn 30-40 000 med noen sånne bøtter med mikrosement. Smeller det der opp, så ser det ganske ok ut. Men jeg vet ikke hvordan det er i lengden, om det sprekker eller om det... Jeg tror ikke det, men vi burde gjøre det på huset som vi bygde nå da. Mm. Men jeg hadde ikke... Du skal jo legge sånn 7 lag med dette her.
Så det er ganske omfattende arbeid da. Altså da, ok, da må jeg ha noe til å gjøre det. Men da var det at arbeidet, altså sånn om, okay, det koster 40 000 med noen bøter med sement, men arbeidet, sånn, de må inn, og så må de ta ett lag, så må de inn, så ett lag. Ja, hvis du kan gjøre det selv, du trenger ikke en mura for å gjøre det selv. Du kan ta sånne mikrosementkurs, koster 5K. Da har jo du din neste forretningsidé, løper rundt og murebad for å holde. Ja, men det kan jo, du kan, sånn så, der kan du ta denne mikrosementen over flisene som allerede er der. Ja, det kan du. Men det er eneste case du kan gjøre det. Det er jo kun overflate. Du kan ikke pusse opp et helt bad med mikrosement. Nei. Nei, du må jo... Men da kan du gi badet en ganske OK facelift, hvis det er et 90-tallsbad for før, for eksempel. Ja, da er jo casen at sluk og varmekabler er litt utdatert. Det er 20 år gammelt. Greit nok at varmekabler kan ha en levetid på 50 år, men de er ikke så jævla gode etter 20-30 år. Hvis du ikke må bytte noe varmekabler, gul, da kan du male flisene, du kan ha mikrosement, du kan flislegge utenpå flisene. Mm. Det spørs jo litt på hvordan flisen sitter fra før. Ja. Men så det er det. Hvis du har et godt bad, der ting funker, mye penger å spare. Må du ta badet, så må du ta badet, og da koster det 100-300 000, uansett hvor mye du gjør selv. For der skal alle fag inn også. Ja. Du har rør, elektro, og en bygg, en tømrer da. Først stod vi, på siste badet vårt, der tok vi alt, sant? Da stod vi først med betongsag, med vannkjøling, og begynte å bore opp den, altså, det er mye betong. Ja, så du skal ned i basen der. Ja, du må fjerne og 20 centimeter med betong. Og da begynte det. Er det bra for det hulldekket under der? Nei, det var det som casen om. Kommer du ned noe armering? Det er armering som oftest, eller hønsenetting. For først har du betong der leiligheten står på, eller huset står på, og så har du isolasjon, som oftest isopor. Så er det en hønsenetting, der gjerne varmekablet ligger festet i hønsenettingen. Og så har du et lag med betong, og så har du gjerne fliser oppe der. Ja, så du kommer ikke ned i dekket til selve konstruksjonen? Nei, da kommer du først ned i isolasjon. Men 20 centimeter med betong, er det så mye over varmekablet? Dette er for første etasje da. Oppi en annen leilighet, der var det 7 centimeter. Så det kommer litt an på. Så nå skulle vi egentlig stå og meisle det opp, men det brukte så lang tid at vi leide oss en betongsag, tok det opp, så begynte det å lekke ned i garasjen fordi vi var vannkjøling på, og da gikk det rett ned. Så måtte vi ta av vannkjølingen, og da kunne ikke du se etter 10 sekunder ned i den betongen uten vannkjøling, så kunne du ikke se rundt i rommet. Så her er det fort at det ryker en fot eller... Ja, der må du være forsiktig. Men det er sånn det må gjøres. Du kan leie inn folk, men det er dyrt. Ok, nå skal Jan Tore selge sin fancy leilighet som han kjøpte for 5 år siden, sier vi. Den er fra 2003. Ikke gjort noe særlig siden da. Hva bør han tenke over? Hva er liksom de letteste grepene han kan gjøre her for å få en god pris på den? Overflate er jo number one key, sant? Så hvis du har tapet, så kan det være triks å fjerne tapeten eller å helsparkle for slette vegger. Det er gull. For nye farger, da kan du bare høre på oppsen de har god maling. Hør hva som er inn. Fyrer du opp noe maling som er inn. Det du kan gjøre på kjøkkenet hvis du har litt eldre kjøkken, men at det fortsatt funker, du har ikke lyst til å bytte det ut, da tar du enten å bytte frontene. Er det et IKEA-kjøkken, så er det jo standard. Sant? Så da sitter du opp nye fronter, eller du kan male det. Bytte sånne der... Bytte de der knottene. Ja. Bytte de fra ditt litt 80-tall eller 90-tall, og så bare en liten sånn der skinnfront, Men vil du, la oss si at hvis du ikke har... Du har begrenset med kunnskap, eller du har begrenset med tid, vil det lønne seg da å bare gå på mitt anbud og bare få inn en fyr og gjøre det, tror du? Hei, det er jo sånn... Hei, du har begrenset med kunnskap, du har begrenset med tid, du har begrenset med penger. Du kan ingenting! Hvordan skal du... Du skal ikke gjøre det! Ja, men du tenker... Da er ikke dette for deg! Nei, men du tenker, dette er ikke hvis du skal flippe dette. Det er jo din egen, sant? Ja, sånn. På 60 kvadratmeter, sant? Ja. Det er ganske mye å helsparkle 60 kvadratmeters leilighet, hvis du ikke har gjort det før. Jeg må si det at det han sa med helsparkling og kjøkken og sånne ting, den leiligheten som jeg solgte, og fikk ganske godt betalt for i forhold til hva jeg kjøpte den for, da gjorde jeg jo det. Da leide jeg inn noen folk. Prishna Sparkel heter de. Og de helsparklet hele leiligheten min, tak, alt sammen. Så satte jeg inn en ny brukt oppvaskmaskin.
Og da, det var ja. Det som skulle til, altså. Det helt topp. Og bar kan du også gjøre det med. Du kan, hvis du har litt stygge fliser, ja. Mikrosement, eller maling, eller et eller annet. Jeg vasket det bare, jeg. Ja, det funker det. Men også, ja, gjerne et sånt lite lys, luktlys. Litt så sterile. Duftlys på visningen. Blomster. Det er alltid frukt på badet. Jeg vet ikke hvorfor de har det i visningen, i de bildene. Det er noen rene håndklar. Rene håndklar, noen lime, så er det da. Ja. Det er også billig ting du kunne gjøre, gå på Finn, finne noen nye, nytt savant møbel eller noe sånt som det, for å vaske en litt moderne. Sånn, altså det er et par tusen kroner, så bytter du ut. Finner du mye byggemateriale på Finn? Jeg har funnet mye fint. Ja. Halvparten av nye varene jeg har i min leilighet, speil, alt sånt som det. Finn. Ubrukt. Vi har kjøpt det fra litt under halv pris, for jeg skulle pusse opp badet, men hun hadde ikke målt det. Så hun kjøpte alt for stort, alt. Solgte de den til halvpris, designermøbler. Ja, for, du får ikke, de får ikke levert inn det der. Her må du passe for Jan Tore, for han er en reser på Finn. Ja. Så han skal hjem og lage noen nye søk. Det tror jeg skal, faktisk. Ja. Du kan øke verdien mye. Med, altså, du får gjerne solgt det til en høyere verdi. Får du 2-3 stykker som er interessert, så det er vits, og da er det verdt å bruke 10.000 på å gjøre den litt finere. For da blir det budkrig. For det er 10.000 kroner opp på ett bud. Ja. Så det er... Bruk et par kroner på å få det fint, så får du et bukrig, og da er det gjort. Ok, men da snakk litt om det da, for det der er jo en sånn strategi når du skal selge også, at mange tenker jo at, ja, men jeg vil jo ha, jeg vil ha 3, eller megleren sier han er verdt 3,4, men du vil si, nei, nå skal vi ha 3,6, og så setter du han til 3,6, og så får du veldig få folk, eller du får ingen som byr. Min erfaring er jo hvis megleren sier 3,4, så setter han nesten til 3,3, sant? Og heller få masse folk og få... Men det er jo ikke lov med sånn lokkebud. Det er veldig mye som gjør det. Alle megler gjør det. Men jeg trodde det var sånn... Det, ja, men det som er sykt... Det er jo bare å si, ja, men jeg er fornøyd, jeg, hvis det får... Men de sier gjerne nei til det budet. Ja, det var det som skjedde med oss. Vi du må takke ja til det, hvis nei, du får over. Nei, de måtte ikke det. Hun er jævla... Jeg skal ikke oute henne, men hun som vi kjøpte av... Hun, vi ba prisantydning, så takket hun nei. Det tror ikke jeg var lov. Det er jo helt sinnssykt. Det er jo samme som du går inn. Ja, men det gir jo ingen mening. Det er jo det samme som du går inn på Rema. Du, jeg skal ha denne colaen, jeg. Ja, her er 17 kroner. Du, vi vil helst ha 20. Bare sånn, det står jo! Prisen! Men det er kun leiligheter du kan gjøre på. Du kan ikke ha en bil ute etter 100 000. Bare, ja, jeg blir 100 000. Nei, jeg skal ha litt mer. Eller, ja, du kan få denne krukken for 50 kroner. Ja, 50 kroner. Nei, 100 kroner. Men jeg trodde ikke det var lov. Jeg trodde det, hvis du la den ut på prisantydning, så måtte du være villig til å selge til prisantydning. Det skal spesielle tilfeller til for at du kan liksom da si nei. Ja, man vil jo ha, altså det, da er det jo med en gang, da er det jo tydeligvis en lokkepris. Ja, ja, men det er 9 av 10 tilfeller. Går du på Finn nå, gir en prisantydning på ting som ligger ute i mindre enn 2 uker, det får ikke han. Faen, vi har aldri likt de meglerne. Nei, det er jo ikke moralt korrekt. Men hvorfor ikke de en app allerede? Meglerne? Trenger vi meglere? Ja, hvorfor ikke de en app? Du bruker jo alltid megler. Jeg bruker alltid megler. Ja. Jeg har ikke tid til å ikke bruke megler. Men bruker du altså en sånn standard megler, eller bruker du sånn type himla? Jeg har mine meglere. Ok. Så han har en god deal da. Dette er ikke et sponset. Han har litt gjenkjøps... Jeg har brukt de lavpris... de, ikke sånn det. Men han, det var... Det betalte jeg 30 000. Jeg går bort til himla. Himla. Det fungerte gull. Ja. Du fikk den prisen du ville ha? Ja. Var det bukrig? Nei. Det var ingen forvisninger da. det bare kom inn en fyr, tilfeldigvis. Kjøpt leiligheten. Kunne sikkert kjøpt og solgt den selv. Det var spennende. Men altså, ja, det var det. Altså, ja. Du hadde gjerne fått mye mer hvis du brukte meg da. Jeg solgte min leilighet her i fjor. Og da hadde jeg først inn en sånn dyr megler, altså en skikkelig megler da, for et renommert meglerfirma i Bergen. Og de prøvde 4 ganger å selge den. Jeg gikk ned i pris. Jeg hadde brukt 200 000 på å pusse den opp. Nytt kjøkken og hei hvor det går, og nytt gulv. Og, det var litt dyre, sånne knotter. Ja, det var altså helt nytt kjøkken. Da måtte jeg bare si til han til slutt, vet du hva, nå er jeg brukt 200 000 her, jeg har gått ned under 200 000 i pris på deg. Jeg er ikke råd til å bruke det lenger. Og da byttet jeg til himla. Og det funket himla bra, det. Ikke sponset innlegg. Det er ikke sponset. Det er ikke sponset innlegg. Nei, dette er reell egen erfaring. Bruker du... Hva skal jeg si nå? Men da gikk jo jeg også ytterligere 100 000 ned, sant? For da hadde jeg mer å gå på. Jeg slapp å betale 120 000 til megler.
Ja, så du betalte ikke megler noe? Ikke nei, nei, det var avtalen, ja. Sant, at no cure, no pay, sant, ja. Når han fikk fire runder, jeg var jo drit, vi hadde jo et barn på ett år, så hver gang var visning, måtte jeg redde ut hele livet mitt, vaske, så jeg var jo så lei av å ha disse visningene, at nei, det, jeg var villig til å selge, kan du vel si. Ja, jeg gikk på en smell, jeg jo, første leiligheten jeg solgte, jeg kjøpte det til tok meg igjen, pustet den opp litt sånn. Altså, det var ikke bra opppussing. Det var første prosjektet mitt, så jeg hadde ikke peiling. Jeg hadde ikke snøring på hva jeg skulle gjøre. Jeg bare testet. Prøvde meg litt frem. Fikk jeg jo leieinntekter i 1,5 år, som det var eneste fortjenesten jeg hadde, for jeg solgte den igjen for... Jeg lå den ut til 2,49. Megler ville at jeg skulle legge den ut til 2,35. Men jeg bare, nei, nei, nei. Banken sier at den er verdt mer, så jeg skal ha mer. Og endte opp med at jeg fikk bud på 2,35. Jeg sa nei, for jeg syntes ikke det var bra nok. Måtte selge den et par uker etterpå til 2,2. Så jeg tappte 150 000 på å si nei på det. Men måtte du selge til 2,2? Jeg måtte det fordi at utgiftene mine var for høy. Jeg kunne ikke holde den lenger. Ja, ok. Det suger. Det suger. Ja, det svir. Så det er ikke bare oppoverbakke? Nei, eller det er ikke bare nedoverbakke. Det er jo av og til oppoverbakke. Det går nedover oppoverbakke. Ja, men når du kjører peiling, så er det oppoverbakke hele veien. Ja. Men hva, ok, det virker, du er jo har en lidenskap for det å pusse opp da. Og... Men som investeringsobjekt, så ville du heller tatt eiendom foran finansielle investeringer, sånn som aksjer da, for eksempel. Ja, det er det jeg ville gjort. Sant? Har du lite penger, har du begynner på 10 000 kroner, så er det vanskelig å investere i eiendom, annet enn eiendomsfond. Da er det gjerne aksjer. Sitter det inn i noe safe, eller så kan du spekulere hvis du er litt oppdatert. Nå holder vi på... Flakslodd. Ja, flakslodd er helt gull det. Gode avanser på det. Jeg kjøpte for konfirmen min. Jeg vant du noe? Hæ? Vant du noe? Nei, men det hadde... Han hadde bare råd til fire. Det var mye skraping, men det var gøy. Men de sier at du taper 3 kroner hver 100. Ja, det... Eller er det på betting? Det er på online gaming, ja. Så er det rundt... Return to player ligger på rundt 97%. Okay. På Flakslodd er jo ganske elendig. Vi, ja. Jeg tror ikke vi skal si hva elendig er, for da kjøper jeg ingen Flakslodd lenger. Men ja, 10 000, så har 10 000, og ok, nå skal disse vokse. Da må du inn, og så må du få penger til å gro litt på aksjemarkedet, sant? Trade litt, kjøpe lavt, selge dyrt. Ja, det er jo det. Det er jo gull. Jeg har begynt med en liten strategi. Jeg har litt penger i aksjer også, bare på gøy. Det er penger jeg har råd til å tape. Så da sitter jeg inn i en aksje jeg tror kommer til å stige, som for eksempel, jeg vet ikke om jeg skal ta noen eksempler på luften, men jeg kjøpte en aksje, Pandox faktisk. Ta gjerne et eksempel. Ja, hotelldrift i Sverige. De har gått jævlig mye ned nå i korona, på grunn av korona. Og jeg så det at de var på vei opp igjen. De hadde en dupp, så jeg satte inn et par tusen der. Og så har jeg sett på duppene. De har dupp hver oktober. For da er det mindre hotelldrift enn resten av året. Så da satte jeg inn pengene nå for et par dager siden. Så tenkte jeg å trekke de ut før oktober og få den svingen opp. Tjente et par tusen der, tar jeg ut igjen de jeg investerte, og så har jeg de 2 000 som jeg tjente. Så står de der resten av året. Så sitter jeg de 10 000 eller 20 000 jeg investerte i noe annet, og så går det oppover sånn. Så du sikrer litt gevinst. Ja, det gjør det. Jeg har lovet til Tore at vi skal ha en egen episode om investeringer. Jeg er jo sertifisert finansiell rådgiver, så jeg har forholdsvis noen triks i ærmet jeg kan lære igjen Tore. Ja, det er bra. Ja. Jeg vet ikke hva jeg skal gjøre av alle pengene jeg har. De bare har jeg hjemme i en pose. Du, andre sånne eiendomstips da. Det kan jo være skattemessige greier. Altså, de som ikke er sånn, vet du hva, jeg orker ikke drive og flippe, men har du noen gode tips på sånn, enten vedlikehold, skattemessig, whatever. Kan du nevne at vi holder på med en plattform som skal gi deg muligheten til å investere i norske eiendomsprosjekt uten å måtte ha en egenkapital på flere hundre tusen. Så du kan, hvis du er småsparer, så kan du spare og investere i eiendom sammen med andre. Du kan kjøpe aksjer eller andeler. Altså det er crowdlending da? Typ. Ja. Dette er veldig gresk for meg. Crowdlending og det er folkefinansiering. Det er noe som har kommet de siste årene, er blitt mer og mer populært de siste årene da. Det betyr at hvis du har et byggeprosjekt, i stedet for å finne store investorer som skal investere med flere millioner, så kan du legge ut på en av disse forskjellige plattformene, og så kan folk investere
10.000 kroner, for eksempel. Mm. Horde, for eksempel, vi hadde jo en crowdfunding, crowd investment. Ja, stemmer. Du ga ikke beskjed til meg om det, så jeg kommer ikke på det. Jeg kommer ikke på det, Torge. Takk for det. Men ja, så var det sånn vi finansierte Horde nå, og da hadde vi også alternativer med andre investorer, men vi følte at dette var det som var mest tro mot både merkevaren og ja, vi kunne gjøre de planene som vi ønsket å gjennomføre. Da. Så det er mye bra med det. Det er jo også noe som er delvis regulert, og kommer det til å bli mer regulert da, så er det veldig spennende å følge med på det spacet nå fremover. Ja, det blir kult. Mm. Uten å gi vekk alle hemmelighetene mine, så kan jeg gi et come on. Altså en klassiker. De fleste, når de skal kjøpe utleieobjekt, så sier de bare at det skal gå rundt, og hvis de går litt i pluss, så hvis de får cash ut hver måned, så er det gull. De fleste objekter gjør ikke det. Men vi holder faktisk på med en boligkalkulator også nå, der du skal kunne plotte inn alt med objektet, hvor mye du har i utgifter, og hvor mye du får inn i leieinntekter, og hvor mye du har råd til å tape, men fortsatt går i pluss. Og da kan du går jo i pluss, selv om du ikke får cash ut hver måned, sånn at du betaler ned på lånet. Men det største trikset når du skal kjøpe en utleiebolig, det er å kjøpe noe du må gjøre noe med. Du må øke verdien. Sant? Kjøper du noe der du kan dele opp et rom i to, og doble leieinntektene, så er det gull. For da får du også økt verdien. Sier du kjøper til 1 million, og så bruker du 100 000, og så får du en prisvurdering på 1,3, så har du da 200 000, eller litt under det, så du kan refinansiere og bruke på neste prosjekt. Ja. Så det å kjøpe eiendom som har potensiale til å stige verdi før du leier det ut, gull. Det er jo et sinnssykt. Ok, jeg kjøpte en leilighet, 48 kvadrat. Vet du hvor mange som bor der nå? 17 stykker. 10 stykker i hybel. Du har faktisk vertikalt delte rom. Det er bunk beds. Horisontalt delte rom. Det er mer som en sånn kapselhotell. Det vet du hva, det har de faktisk i Kina. Sånn her, om det var på flyplass eller om det var togbanen. Du kan leie deg en sånn boks og du kryper inn i og så ligger du og sover. De skal få sånne busser nå. Jeg så det på nettet hinder igjen. Busser med kapsler så du kan sove. Det er bedre enn fly. Cool. Bedre enn tog. Ja. Spennende. For en verden vi lever i. Mm, absolutt. Ja. Nei, men jeg synes at det var veldig spennende å vite litt mer om. Eiendom er jo en aktiverklasse som man ikke kommer utenom. Og det er ganske mange sikkert gode triks der også. Hvis ikke du har noe mer spørsmål, Tore, så tror vi begynner å... Nei, jeg har vel ikke så mye mer. Jeg tror jeg ble litt sånn deprimert over at man trengte så mye mer egenkapital for å kjøpe den bolig nummer to. Kan vi se bare jeg klarer å på en måte forklare han i banken et eller annet scheme som jeg har hvordan dette her kan gå i pluss. Kan jeg få noe goodwill, eller kan jeg... Ja, nei, jeg vet ikke. Nei, jeg må bare spare da, til å kjøpe. Eller du må pusse opp din egen bolig, og så må du få en høyere takst på den, og så kan du bruke den egen kapital. Ja, det er det. Det vil jeg gjort. Hvis det er for deg, får du inn en rådgiver der, så ser du hva du kan gjøre for å øke verdien. Gjør det minst mulig for å øke den med mest mulig. Og så, hvis banken er grei med deg, så kan de gi deg 15% egenkapital på neste. I Oslo er de veldig strengt på det, i Bergen er de litt mer løs på det. Ja, sånn ja. Så da trenger du bare... Hvor mye trenger du? 25%? Gjerne 15%. På nummer to? På nummer to, hvis de er snill. Ja, ok. Ja, ja. Riktig. Så, og da kan du gjerne si at den er kun for utleie. Jeg har dette prosjektet jeg har lyst til å kjøpe, jeg har så mye egenkapital. Ja, det dekker den er for utleie. 10%, kan du være grei med meg. Årslønnen min, jeg har 400 000, jeg kan låne 2 millioner. Men den jeg skal kjøpe nå, pusser den opp, øker verdien med så mye, har leieinntekt på 15 000, så kan du gjerne legge den leieinntekten opp på årslønnen din for å kunne... Ja, for da vil du gå break even, da vil du bare stå og betale seg ned. Ja, og du kan gjerne skytte inn litt ekstra hver måned bare for å få den i gang. Ja, for det er det jeg ikke skjønner. Hvorfor er det? Ja, ok. Ja. Men har du, når du leier ut nå, har du nå benyttet Airbnb? Nei, jeg har en dårlig opplevelse fra det, så jeg har ikke tørt det. Oi. Jeg har prøvd Airbnb en gang, og det endte opp med at vi ble kastet ut midt på natten. Altså, ok, du var... Jeg var gjest. Du var gjest. Så du mener at du har leid ut via Airbnb? Nei, jeg har ikke tørt å lage ny bolig. Han leide ut sin bolig, og så kom det noen og sa, nå skal jeg leie han. Og så hevde han ut min på natten, fordi han løte på Airbnb. Nei, vi skulle til Oslo på guttetur, meg og min bestkompis. Skulle være der i to netter. Fant leilighet på Barcode til en god pris. Nice. Det var...
viste seg at vi hadde ikke hele leiligheten, vi hadde drivhus på terrassen der vi skulle bo. Kult konsept, de som bodde der var kjempegreie, de var hjemme når vi leide. Og så skulle vi på byen da, så vi spurte hvor det var greit å gå ut og bla bla bla, og gikk på badet. Og så reiste, det var et par vi leide oss, så reiste han, mann i paret, han reiste til et eller annet sted, så hun var alene hjemme. Og så hadde vi gått i dusjen, skulle gjøre oss klart å gå ut, og så skulle jeg kødde litt med kompisen min da. Så mobilene slå på skjenken på badet, og så tok jeg den opp, så tok jeg bildet der jeg stod kliss naken i speilet med han bak meg. Så sa jeg, ja, smil da, så stod han og smilte. Og så klevde den på og skulle på vors, og så plutselig får jeg melding av hosten med nakenbildet. Og det var hennes telefon jeg hadde tatt med. Oh my god! Det er veldig gøy. Ja, så vi ble kastet ut på dagen. Ja, ok. Du fikk hva rating fikk du etter det? Men kan du si at, var det du som hadde en dårlig opplevelse her, eller var det han mannen som hadde en dårlig opplevelse? Nei, si det. De trodde ikke på meg. Hva hadde du gjort da? Jeg vet ikke, jeg har sikkert gjort det samme som de. Nei, come on. Det er vanskelig å ta meg for god fisk der. Jeg skjønner det godt. Jeg kunne jo sagt at meg og han var homo eller noe sånt. Og bare sagt at dette var ikke... Det var en misforståelse. Men de tok ikke telefon. De svarte ikke det helt da. De bare, kom og hent tingene dine. Du er ute. Jeg bare, ok, kan vi få tilbake noen penger så vi har råd til overnatting? Så på sofaen til en kompis i stedet for. Men derfor vil ikke du leie ut gjennom Airbnb? Jeg har ikke tørt å lage en ny konto enda. Ja, ok. Men jeg kan sikkert bruke det. Jeg vet om flere som leier ut i sommermånedene med Airbnb og tjener gjerne fem ganger så mye som til vanlig. Men det er jo litt jobb da, med det. Nå må du administrere det litt. Men tenker, for det tenker jeg må være gull hvis du er litt i det gamet der. Leie ut med Airbnb, for prisen du får er jo betraktelig mye høyere. Du kan jo på en uke kan du få det for du får på en måned. Mm. Og i hvert fall hvis det skjer noe event, sånn en sykkel-VM. Ja. Det er jo det bare... Ja, det var gulvet. Da var det folk som bare pensjonerte seg. Ja. Jeg jobber mye gull, det. Vi får se når vi kommer litt nærmere. Koronatiden er over. Mm. Nei, men gull. Kjempebra. Vi takker for veldig mye gode tips, Andreas. Absolutt. Det var veldig, veldig lærerikt. Og til dere lyttere, jeg håper det blir litt...